Ja, velkommen til oppsummerende pressekonferanse etter et hektisk halvår. Vi har det da med oss partileder og finansminister og parlamentarisk Mark Arnstad. Og så har vi også anledning med oss de tre beredskapsministerne til Senterpartiet. Så vi gjør det så enkelt at Trygve starter litt, og så vil de etter tur orden si to ord. Og så blir det anledning for spørsmålet og separat etterpå. Ber dere da med henvendelse til de politiske rådgiverne til statsrådene for å tegne dere på liste til separat, eller kunne ringe inn for Marit. Så må justisministeren dra ganske raskt, så de som ønsker to med ut må være litt kjappe på knappen der. Så tenker jeg at de er ordet direkte, Trygve. Vær så god. Takk for det. Hyggelig å se såpass mange folk på en mandagsmorgen i starten av ferien. Jeg har lyst på å dra noen korte resonemang før de andre statsrådene og Marit Arnstad får ordet. Punkt 1 som jeg har lyst på å dra er jo at da vi snakket sammen i fjor på denne tida her, så sa vi i Senterpartiet og jeg at vi ønsket en Senterparti-AP-basert regjering. Mange som mente at det ikke var så sannsynlig. Jeg hadde noen tydelige, klare tanker om hvorfor det var lurt, og jeg er glad for at det var det det ble. Og det som har vært viktig for oss når vi har ønsket en Senterpartiet- og Arbeiderpartiet-basert regjering, er jo at en del av de store spørsmålene, så har vi såpass felles mål, felles tenkning. Og vi har også fått merke av det, spesielt i det dramatiske halvåret vi har vært igjennom nå, hvor viktig det er. Et av de punktene jeg løftet fram i fjor vår på det tidspunktet her, var synet på NATO og sikkerhetspolitikken. Flere valgte å kommentere det som veldig rart å løfte fram NATO og sikkerhetspolitikken når vi gjorde det i fjor vår. Jeg mener at det halvåret her har vist, dessverre, hvor viktig det poenget er at en regjering har noenlunde felles syn på de grunnpilarene i sikkerhetspolitikken, og det har Senterpartiet og Arbeiderpartiet, og det har vært en kjempefordel i de vanskelige avveiningene vi har hatt i vinter, at man har hatt stått på samme plattform, dermed også kan gå inn i de tunge problemstillingene som både justisministeren og forsvarsministeren har gjort, og ta beslutninger raskt, effektivt, men selvfølgelig gjennomtenkt. Så det var en av de begrunnelsene vi hadde, for vi mente at en Senterparti-AP-basert regjering var rett, og jeg mener at den analysen har vist seg dessverre å være mer rett enn det vi kunne tro for et år siden. Et av de andre områdene vi løftet fram var energipolitikken, olje- og gasspolitikken, hvor viktig det er at i Norge er en forutsigbarhet, en trygghet i olje- og gass- og energipolitikken. At vi har en stor olje- og gassindustri som skaper enorme verdier etter kysten vår. Masse arbeidsplasser, masse aktivitet, som også er brobyggeren til ny aktivitet, ny industri, havvind og andre typer næringer som vil komme etter hvert. Men også hvor viktig det er som en stabil olje- og gassleverandør for Europa og internasjonalt. Det har også vist seg utrolig viktig i år at vi har hatt en regjering som har vært samstemt, også i samspill med næringen har sagt at den skal produsere så mye som overhovedet mulig for å være en stabil leverandør av energi, gass, olje til Europa. Det eneste demokratiet som reelt sett er en stor eksportør av olje og gass. Og så har jo den, selv om det har vært veldig dramatiske tider, så har jo den samarbeidet internt i regjeringen vært veldig godt. Og det er viktig, spesielt når det er krevende, mye uro, mye usikkerhet, som det har vært rundt oss nå, så er jo det at man har tillit mellom regjeringspartiene, man har en statsminister som er flink til å binde ting sammen, og at man klarer å trekke beslutninger raskt og effektivt i en ganske sånn unik situasjon, vært viktig og er viktig. Derfor så er den der grunntenkningen av våre som en Senterparti- og Arbeiderparti-basert regjering, er det mest styringsdyktige, viser det å være enda viktigere det året vi har vært igjennom. Så jeg har lyst til å dra igjennom noen saker før vi går med på beredskap. Og det er kanskje et av de utspillene jeg fikk mest kritikk for i valgkampen, det var det med gratis ferger. Nå skjer det. Fra om to uker så innføres det gratis ferger veldig mange steder etter kysten. Vi koblet jo det også mot regjeringskvartal, at vi ønsket å nedskalere regjeringskvartalet. Det skjer jo også. Stoppet to av bygget der, pluss at vi skal ha en mye mer moderat og nøysom opppussing av Finansdepartementet. Det i seg selv, de tre grepene, gjør at vi kan spare 4-5 milliarder kroner. Og i tillegg så har vi varslet at vi skal gå videre og se om det er enda flere innsparingstiltak.
Vi har vært opptatt av skatteprofilen, at når det gjelder på skatt og avgift, er det alle som tjener mindre enn 750.000 skal oppleve skatte- og avgiftsletter. Det gjør man når man ser på skatte- og avgiftsprofilen. Vi har hatt mye diskusjoner rundt ulike strukturreformer. De vi løftet fram i valgkampen var jo Viken, Troms og Finnmark, Haram, Søgne og Kinn. I alle de fem, så er det nå i gang de prosessene som vi varslet. I tillegg så har det kommet noen til, som for eksempel av Vestfold og Telemark, som vi ikke løftet så mye fram, men de har brukt den muligheten de hadde. Vi har politiet, det kan justisministeren snakke om, men høyskoleministeren er jo ikke her. Der har vi også startet en helt annen politikk for å klare å styrke den desentraliserte høyere utdanningen, for vi mener at det er noe av det viktigste i distriktspolitikken, å få flere høyere utdanningsplasser flere steder for å utvikle hele landet. Den mest profilerte saken er Nesna, og at man igjen har høyskolevirksomhet der. Men i tillegg til det så er det jo mye bredere når det gjelder desentralisert høyere utdanning. Så det som har vært det halvåret som vi nå har vært igjennom, har vært et krevende halvår internasjonalt, men det har ikke vært et krevende halvår internt i regjeringen på den måten at man har tatt krevende vanskelig beslutning, men har klart å gjøre det i fellesskap og har hatt en felles plattform man står på. Og jeg mener at det er viktig at vi har tatt de tunge beredskapsgrepene som vi da har gjort det siste halvåret, samtidig som vi har gjennomført mye annen politikk om det er å styrke tjenester nær folk, sørge for at man har en helt annen vilje til å lytte i rovdyrpolitikken, sørge for at man har bedre tiltak for pendlere, mange enkeltgrep man har gjort, samtidig som vi jobber med den beredskapsmessige hovedjobben. Derfor så går vi da videre til justisministeren nå. Takk for det. Det er en grunnleggende oppgave for regjeringen å sørge for at folk i Norge føler på trygghet, og det forutsetter god beredskap. Og det å sikre Norge en bedre beredskap har vært en av Senterpartiets viktigste prioriteringer helt siden første dag i regjering. Derfor var noe av det første vi gjorde å sette ned en totalberedskapskommisjon som skal gå gjennom alle deler av beredskapen i Norge. Det mener vi er helt avgjørende for å sikre at vi er enda bedre forberedt neste gang en usannsynlig hendelse skjer. Så har Høyre-regjeringens politireform ført til en sentralisering og dårligere politiberedskap for mange folk i Norge, som Senterpartiet og regjeringen er i full gang med å rydde opp i. Vi har allerede i statsbudsjettet for 2022 sikret et stort løft for flere politifolk og mer tilstedeværende politi i hele landet med 200 millioner kroner. Og etter jul opprettet vi 140 nye faste politistillinger. Vi har også gjort et historisk innkjøp av 370 politibiler til politidistriktene i hele landet for at politiet skal kunne være mer til stede i nærmiljøet til folk. Nå i høst øker vi opptaket ved Politihøgskolen med 100 nye studieplasser. Det er for å sørge for at vi kan utdanne flere politifolk som kan være til stede i hele landet. Og vi har også gått i gang med arbeidet med å styrke nærpolitiet og opprette 20 nye polititjenestesteder. Det er viktig at vi har et politi som er til stede lokalt. Det er viktig for å forebygge og avdekke kriminalitet. Særlig hverdagskriminaliteten, skape trygghet for folk og sørge for at vi kan forebygge og bekjempe vold og overgrep og vold i nære relasjoner. I Norge har vi lenge levd i en sikkerhetssituasjon som har vært stabil og forutsigbar. Men etter Russlands invasjon av Ukraina har den virkeligheten endret seg drastisk, og det har stilt helt andre og høyere krav til samfunnssikkerhet og beredskap. Derfor var det viktig at Senterpartiet og regjeringen fikk på plass en pakke tidligere i vår som har styrket den sivile beredskapen i Norge med 500 millioner kroner. Regjeringen har gitt et solid løft til den frivillige redningstjenesten med nye nødnett-terminaler. Vi har styrket Sivilforsvaret, PST og Nasjonal sikkerhetsmyndighets innsats mot digitale trusler. Bedre beredskap og nasjonal sikkerhet, det er noe Senterpartiet og regjeringen jobber for hver eneste dag. Nyheten i dag er at regjeringen nå skal i gang med en stortingsmelding om nasjonal kontroll over blant annet strategisk viktige bedrifter, naturressurser, infrastruktur og teknologi.
Jobben med den meldingen vil starte i høst, og det er Justis- og beredskapsdepartementet som vil legge fram meldingen. Bergen Engine-saken fra i fjor synliggjorde trusselen fra utenlandske økonomiske investeringer og strategiske oppkjøp mot nasjonale sikkerhetsinteresser. Og Senterpartiet og regjeringen mener det er behov for å se nærmere på hvilken rolle norsk eierskap og norsk nasjonal kontroll spiller for å sikre norske sikkerhetsinteresser. God beredskap bygges over tid, og det kommer Senterpartiet til å fortsette å jobbe for å prioritere høyt i regjering. Da kan vi gå videre til forsvarsministeren. Ja, takk for det. Det er krig i Europa, og vi står i en ny sikkerhetspolitisk situasjon. For Senterpartiet og regjeringen har det vært en prioritet å styrke forsvar og beredskap i den situasjonen vi står i. Og det innebærer både en styrking av nasjonal forsvarsevne og sikre god koordinering og samarbeid med våre allierte i NATO. Noe av det første som Senterpartiet satte i gang i Forsvarsdepartementet etter regjeringsskiftet i fjor høst, var en gjennomgang av status for gjennomføringen av langtidsplanen for forsvaret. Funnene ble lagt frem for Stortinget nå tidligere i vår, og konklusjonen er klar. Status for forsvaret er ikke som den burde være. Nytt materiell kommer senere enn planlagt, byggeprosjektene blir dyrere, og vi har utfordringer med å beholde og rekruttere rett kompetanse. Evnen til alliert mottak er ikke godt nok ivaretatt i dagens planer. Vi trenger blant annet Andøya lufthavn, og gjør om på planene fra den forrige regjeringen om at lufthavn skulle legges ned og fases ut. Andøya er viktig for forsvaret av Norge, og vi har startet arbeid med å styrke mottakskapasiteten og arbeid nå med hvordan Andøya flystasjon skal brukes i årene som kommer, både i fred, krise og krig. Regjeringen har styrket forsvaret med en ekstrabevilgning på 3 milliarder kroner i år. Det er en helt nødvendig satsing og bidrar til at forsvaret kan være mer til stede i nord, seil mer, her og heimevern kan øve og trene mer. Bedre beredskap i krise og krig. Vi fyller opp beredskapslagrene i forsvaret og øker forsvarets evne til å motstå digitale trusler, og vi styrker etterretningstjenester. Et annet viktig grep som regjeringen har gjort er å sette ny retning for den maritime helikopterkapasiteten. Tidligere i en måned så kunne gjøre at vi hever kontrakten på NH90-helikopterne. Etter grundige vurderinger er det konkludert med at NH90 ikke vil kunne løse forsvarets behov for maritim helikopterkapasitet innenfor rimelig tid og kostnad. Og det er sannsynlig at Norge raskere kan få en relevant operativ maritim helikopterkapasitet med tilstrekkelig volum dersom forsvaret kan bruke ressursene på en alternativ kapasitet. Så oppsummert, norsk forsvarsevne og beredskap skal styrkes. Dette er en svært viktig sak for Senterpartiet, og vi har benyttet tida etter regjeringsskiftet til å analysere situasjonen, øke innsatsen og påbegynt en ny kurs. Sandra. Takk for det. Jeg skal starte litt med årets jordbruksoppgjør, som var et vektig beredskapsoppgjør. Når man snakker om jordbruksoppgjøret, så er det mange som snakker om at dette er bøndernes oppgjør. Det er vel så mye forbrukernes oppgjør. Det er en tydelig politisk prioritering av dagens regjering. 10,9 milliarder var det behov for, nettopp for å trygge matberedskapen i dette landet. Og pandemi og krig er kanskje noe av det mest ekstreme som vil utfordre et lands evne til å produsere mat til egen befolkning. Vi ser nå at flere land, både i verden og Europa, nå ønsker å ta et større ansvar for sin egen matproduksjon. Derfor var årets oppgjør viktig for de som produserer maten vår, men det var vel så viktig for meg og deg som kjøper maten i butikken. Så har jeg en nyhet å komme med. Noe av det første vi gjorde i regjering var å bestille en rapport om etablering av beredskapslagring av matkorn. Nå er den rapporten klar. Den vil danne grunnlag for det videre arbeidet som regjeringen har satt i gang for å nå skulle etablere beredskapslagring av matkorn. Det er viktig. Vi ser også med krig i Europa at det er et aktualisert tema som også nå flere land bringer opp. Så vil jeg si at noe av det siste forrige rød-grønne regjering gjorde var jo å legge inn penger til beredskapslagring av matkorn. De siste 8 årene har Senterpartiet i Stortinget fremmet forslag om det og blitt nedstemt. Nå er det arbeidet i gang, og vi skal nå sikre at vi får en bedre beredskapslagring av matkorn. Så avslutningsvis har jeg også lyst til å trekke opp jordbruksoppgjøret, som også har en kraftig Nord-Norge-satsing.
Og det trengs. Det ser vi også nå med våre naboer i øst og vest. Så det er viktig å legge til rette for at det også bor folk i Nord-Norge, og at man har en matproduksjon i nord. Avslutningsvis så vil jeg også si at norsk matproduksjon kan ikke skrus av eller på når behov brått oppstår. Det krever at vi har en lønnsom produksjon over tid. Det oppdraget tar regjeringen på største alvor. Det har vi visst de siste månedene, og vi vil fortsette å satse på norsk matberedskap fremover. Takk for det. Oppsummert så må man vel kunne si at dette har vært et nok så ekstraordinært halvår. Jeg var på kamerarullen min og så på litt gamle bilder i helgen. Og da så jeg et bilde fra januar i år der jeg hadde sett på flyet hjem til Trøndelag. Jeg har tatt bilde bak ved flyet, og kanskje 10% av flyet var det folk på. Det var i januar. Da var det pandemi. Vi var nedstengt. Og så har vi nå noen få måneder etterpå, så er vi altså en helt annen situasjon. Så har vi hatt et halvår der vi har hatt store utfordringer knyttet til strømprisene. Og vi har også hatt et halvår der vi fra 24. februar av hadde trusselen som gikk til krig mot Ukraina. Så det har vært et veldig ekstraordinært halvår, og det har preget hele stortingssesjonen. Jeg vil si først at jeg synes det har vært et veldig godt samarbeid mellom stortingspartiene når det gjelder å håndtere situasjonen og krigen i Ukraina. Veldig god dialog mellom partiene, godt samarbeid om de enkelte sakene som har vært lagt frem i Stortinget. Når det gjelder Arbeiderpartiet og Senterpartiet, så har også vi hatt et godt samarbeid i Stortinget. Det har fungert godt mellom stortingsgruppene. Jeg synes også vi er en mindretalsregjering, men jeg synes vi har fått gjennom mange saker i Stortinget i vår, uten at det har vært noen sånne store problemer knyttet til det. Det gjaldt strømstøtten, som ble foreslått i vinter. Det har gjaldt i alle bevilgninger til Ukraina, humanitære, og bevilgninger også til flyktninger, som har vært i et bredt flertall i Stortinget. Det gjelder forsvarsbevilgninger, beredskapsbevilgninger, som har vært foreslått. Det gjelder spørsmål om deling av fylker, som ble behandlet i Stortinget. Det gjelder energimeldinger, der også regjeringen fikk gjennom tilleggsmelding til energimeldingen. Og det gjelder kommuneproposisjon, det gjelder jordbruksoppgjøret, og det gjelder revidert nasjonalbudsjett. Så muligheten for å få gjennomslag for sakene i Stortinget har i grunn vært ganske stor. Det har gått ganske godt. Men det er også enkelte ting av det som er knyttet til at vi har hatt et bredt samarbeid om den helt særskilte situasjonen knyttet til Ukraina og de humanitære forholdene og flyktningene knyttet til krigen. Så er det sånn at nå legger jo på en måte en litt sånn pause i stortingsarbeidet foran oss. Men som de hører fra justisministeren og landbruksministeren, så kommer det til å komme nye saker som også blir viktige byggesteiner og byggesaker for Senterpartiet og for regjeringen i tida fremover. En stortingsmelding om eierskap i strategisk viktige interesser og bedrifter kommer til å bli et viktig og stort tema. Og også hele diskusjonen om lagring av matkorn og matvareberedskapen i Norge tror jeg også kommer til å få en veldig sterk og fornyet aktualitet i tida fremover. Tusen takk. Da er det en spørrerunde. Jeg gleder meg til å lese alle kommentarene på nynorsk, for det er en del av greia når det er pressefolkskonferanse her. Så vi går til å ha en egen sånn karaktervurdering, spesielt da på Alstheim. Nynorsken er like spiss som bokbarn, vi må jo bare se. Men jeg regner at det er noen nynorsk kommentarer i hvert fall. Da fikk jeg sagt det også om det norske teater. Det er hyggelig å være her litt. Hvis det er noen som har lyst på et foredrag om det, så kan jeg ta det etterpå.